Shit, jeg la merke løs oppi der, jeg. Har råd til nyhjem. Kan du ikke si sånn at jeg prøver å komme litt ofte til stokket? Nyere tider. Nei, seriøst. Herregud, jeg glemte. Å, fy faen, skyt meg fitte. Hun er så dum. Herregud, se, det er bare meg! Nå føler jeg meg veldig usikker, bare sånn at dere vet det. Jeg har behov for å føle meg selvstendig. Å, herregud, jeg har satt meg på tyggelsen! Jeg har gått på en date. Det var angst jeg så fælt. Du gjør allerede? Jeg allerede. Tara, oppi her skal du sove!